Super Bowl er 2 år. Yeah.
Pettersson där. Mestrarna är i slaget nu. Vi tar en ledelse på 9-5 och då är det timeout. Shake your body, baby, do that conga. Don't you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. Don't you can't control yourself any longer. Dag og Morten fortsetter der jeg slapp før timeouten og går opp i 10-5. Den svarer Vemund, og da gir laget sitt sjette poeng. Nå blir det mange bra bilder den veien. Nå er det skygge, altså. Den var vel akkurat ut, og da er det 12-6 sidebytte.
Vemund! Kom igjen, Tom! Kom igjen, opp, opp, opp! Veldig bra søv, Tom! Det er avgjørende å dra, nå er stillingen. Her er det hvite laget! Her er det hvite laget! Her er det hvite laget! Den var vel på linja. Det er 9-13. Gutta side, og stillingen er 10-14. Okay, der, nå skjer det, nå skjer det. Skal du stoppe? Nei, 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 nok, jeg kjempe til deg, Vemund. Ta imot, nå er bølgen nå da. Vi vil begynne på stillingen 14-16. Thank you.
Der sitter den, og da er det sett ball for Dag og Morten. Der var andre sett over. Stillingen 1-1. Etter et veldig sterkt comeback-set av mesterne.